Hei. Jeg har lyst til å si litt mer om Bhagavad Gita. Hvorfor det er en så relevant bok i forbindelse med for de som er interessert i åndelig utvikling. Og for mitt velkommende så er det den mest inspirerende åndelige boken som jeg har kommet over. Selvfølgelig er veldig mange bra åndelige bøker der ute, men Bhagavad Gita er på en måte i en særstilling fordi det er en så komprimert og klar og inspirerende tekst med en veldig, veldig dyp kunnskap. Så denne boken har inspirert meg så mye at jeg da har oversatt den til norsk, riktig nok fra engelsk, så jeg skal ikke skrøyte på meg at jeg kan oversette den fra sanskrit. Så det er på en måte en bok som har vært med meg i mange år, og som er en slags bok som du hele tiden vender tilbake til igjen og igjen, hvor bare det å lese et vers eller to, det er på en måte oppløftende og inspirerende. Så jeg har lyst til å si det, fordi Bhagavad Gita høres litt sånn fremmed ut, og jeg har lyst til på en måte kommentere litt mer om hva som er så viktig med denne boken, hva som er poenget med boken nå. Og det jeg vil snakke om, det er frihet, og undertitelen som jeg har gitt boken, det heter Veier til frihet. Og i Bhagavad Gita så er det i prinsippet to veier til frihet. Det er kunnskapens vei, og det er handlingens vei. Men før vi kommer dit hen, så kan du jo si, ja, hva er frihet? Og hva er ufrihet? Hva slags frihet er det snakk om? Fordi frihet, det kan være så mye løy, ikke sant vel? Altså ytringsfrihet og altså reisefrihet og så videre, demokratiske frihet, det kjenner vi jo på en måte til, ikke sant vel? Men her er det snakk om en annen form for frihet. Og det er ikke det at det er en slags frihet til at du kan gjøre hva du vil, sant? Snarere tvert imot, snarere en frihet som består i hvis du kan akseptere de tingene som du ikke umiddelbart kan gjøre. Så vi kan ikke fly, vi kan ikke leve så lenge vi vil, vi kan ikke bli fri fra sykdommer og så videre. Altså livet er en blanding av gode og dårlige opplevelser, det kommer ikke utenom. Sant? Altså livet involverer smerte, det er helt uunngåelig. Men mest glede og nytelse, i hvert fall i mitt liv. Så det er denne blandingen, så du kan si at frihet det er sånn en lett versjon hvis du kan akseptere dine begrensninger og akseptere din ufrihet, det er frihet. Ok, men det går dypere enn som så, og det adresserer på en måte rotårsaken til vår ufrihet. Og rotårsaken, det er jo da at vi rett og slett ikke vet hvem vi er. Enkelt. Og det, de fleste har gjerne en opplevelse og en fornemmelse av at de vet hvem jeg vet jo tross alt hvem jeg er. Men tingen er den at den som du tror du er, det er liksom kroppen, og det er personligheten, og det er den personen som jeg tror jeg er. Og det kan virke sånn tilforladelig, sant vel, at nå har jeg vært med denne personen i godt over 60 år, ikke sant vel? Og jeg begynner å kjenne denne personligheten etter hvert, ikke sant vel? Det er det stjernetegnet, de er de vitsene, den er den humoren, den er den irritasjonen, de er de begrensningene, og så videre, de er de vennene, de er de aktivitetene, det er det livet jeg bor, har en plass å bo, og så videre, og så videre. Det er liksom det er min story, historien om meg, ikke sant vel? Og det er jo det vi på en måte identifiserer med, jeg tror, ja, det er meg. Men hvis du legger merke til det når du da har denne historien, det er jo det at det er et vitne som at jeg er klar over at jeg er denne personen. Så jeg kan observere min egen kropp, jeg kjenner, føler kroppen. Jeg kan observere mine egne tanker. Jeg kan observere mine egne følelser. Jeg kan observere det egoet som på en måte blir stolt og som på en måte føler seg ydmyk hvis det er noen som ikke er snille med meg og så videre. Jeg kan observere det, så det er et bakenforliggende vitne her som observerer den personen som jeg tror jeg er. Så jeg kan ikke være, altså det er jo på en måte to personer her, så jeg må jo på en måte velge. Hvem skal jeg være? Skal jeg være den personen som jeg tror jeg er? Eller skal jeg være det vitne som opplever denne personen? Og svaret er jo det at jeg er den bakenforliggende
bevisstheten, oppmerksomheten som vet om denne personen. Men det er det vi ikke identifiserer oss med. Vi identifiserer oss med å være denne begrensede personen, som per definisjon er mangelfull. Og det er det som på en måte er vår grunnleggende ufrihet, det ved å være identifisert med denne personen som er mangelfull. Og manglene er de tre store. Den største er jo da at du kan ikke alltid få det du vil ha. Ok, stort problem. Ok. Og det andre problemet er det at kroppen skal dø. Det er mange som ikke liker. Og bortsett fra at alternativet er jo mye, mye verre hvis vi ikke skulle dø. Har du tenkt på det? Sant? Det vil jo være helt... Sant? Det er som å være på skolen og få lov å gå hjem, ikke sant vel? Det er som, altså, så det er jo bra at det er en pause på samme måte som vi sover om natten, så har vi bruk for en pause fra opplevelser. Og sånn også med dette livet, vi har bruk for en pause, enkelt og greit. Og jeg er jo da også av den fulle overbevisning, i likhet med Bhagavad Gita, at vi lever lite, altså sjelen lever videre. Altså det som kalles for jivan i Bhagavad Gita, det lever videre. Det vil si sinnet. Og egoet rent faktisk lever videre i andre dimensjoner, og vi på en måte bearbeider vår karma og så videre, og på en måte blir mer og mer fullkomne på det planet, og vi vil resirkulere. Så det å bli født og det å bli død, det er på en måte to sider av samme sak, enkelt og greit. Foran og på forsiden og baksiden av, det, av forhenget. Så døden er bare en forandring. Ok. Det er jo selvfølgelig et stort tema som det er mye tabu knyttet til, og som på en måte fortjener mye mer oppmerksomhet, og vi trenger på en måte mye mer kunnskaper om det å dø, ikke sant vel? Altså vi betrakter det i vår kultur som det er liksom noe som ikke bør skje, ikke sant? Det er liksom det verste som kan skje, sant? Det ultimate nederlaget, at du dør. Nei, det er ikke det. Ok, putt. Og den tredje begrensningen, det er det at altså det er ikke alt du kan videre. Og kunnskapen, og spesielt kunnskapen om hvem vi er, det at den er mangelfull, det er også en begrensning. Ok, så det er på en måte rotårsaken som på en måte er vår ufrihet. Og det er at det tilsvarer at vi er på en måte på kino og tror at denne verden er virkelig. Det er som å være som slavene i Platons hule, og som tror at det som skjer på lærrettet, det er virkeligheten. Mens vi egentlig, bevisstheten er fri og upåvirket av det som skjer. På samme måte som når du ser en film, så er du upåvirket av filmen. Du kan nyte underholdningen, men du vet at når de skyter og det skjer drama på lærrettet, så blir ikke du skutt. Det er ikke noen fare at du trenger å gå og gjemme deg. Sant? Eller hvis filmen tar deg til arktiske strøk, så kommer du ikke til å fryse. Gjør du vel? Så det er frihet. Hvis du kan knekke, hvis du kan forstå hvordan livet virker, hvis du virkelig kan forstå å ha det samme avslappet forholdet til denne verden som du har til når du ser en film, da er du fri. Men, og så her er på en måte kluet da, det er det at dette er ikke så lett å få til. Fordi at programmeringen inn i å være den personen som jeg tror jeg er, den er så grunnleggende, den sitter så dypt inne. Altså det var som en tigger i India som vant i lotteriet. Og så hadde han vært tigger hele livet. Og så, men så vant han da kjempe masse penger i et lotteri. Og så satt han da inne i luksusbilen sin og kjørte gjennom Indias gater. Og så plutselig så var det en som ropte gratis mat, hvorpå hånden hans liksom bare spratt ut. Hvor han var klar til å springe. Fordi, som en Pavlovs hund som hørte i bjeller, fordi programmeringen av at han var en tigger, så han hadde fortsatt tiggerbevissthet, selv om han nå var blitt rike. Og sånn er det også når du på en måte oppdager Bhagavad Gita, ja, så er det som å vinne i lotto i den åndelige verden. Du får en åndelig rikdom med denne boken og med denne kunnskapen. Men uvitenheten er fortsatt så dypt, sitter så dypt, uvitenhetsbevisstheten sitter så dypt at
når kroppen blir truet, eller det oppstår fare, eller du blir skjøvet litt grann utenfor komfortzonen, så trer du bang rett inn i identifikasjonen med kroppen og med den personen og ego og alt dette her som du tror du er, og så videre. Så derfor så er det på en måte en stor forskjell fra den intellektuelle forståelsen og til realisering. Det kalles da for selvrealisering, og det er frihet. Og det vil si at når denne kunnskapen er så integrert, at du ser på denne verden på samme måte som du ser på en film, enkelt og greit, og har den samme avstanden til det. Og det betyr ikke det at du ikke skal på en måte involvere deg i livet, ikke sant? På samme måte som en skuespiller som skal spille en romantisk scene eller hva som helst. De må jo leve seg inn i rollen, de må være troverdige. Men i bakhovet så vet en skuespiller at ok, vet du hva, det er et skuespill, det er et drama jeg deltar i, og når kvelden er omme så skal jeg hjem og ha meg en pils og ha beina på bordet og slappe av. Ja. Sånn også med dette livet. Så det er det som er vår grunnleggende frykt, ikke sant? Det er det at vi er identifisert med å være denne personen, det vil si at vi er fanget i det som kalles for dualisme. Altså, vi er dette ene isolerte individet som opplever meg selv ved å være i en truende verden, fordi alt mulig skummelt kan skje med meg i denne verden. Men hvis jeg identifiserer meg med bevisstheten, med den som jeg egentlig er, så vil jeg bli fri fra all frykt, jeg vil bli fri fra all begjær, jeg vil ikke mangle noe, fordi jeg vil være hel og komplett. Ok? Så det er det som Bhagavad Gita handler om i hovedsak, å beskrive veien til å på en måte oppnå dette. Ikke sant? Men ikke sant, det er jo samtidig også en kalddusj, fordi at en skjønner jo det at altså jeg befinner meg jo bare på foten av Mount Everest her. Ok, jeg har et fjell i bakgrunnen, det er ikke fullt så høyt. Ikke sant? Men altså, den ordentlige reisen, det å bli selvrealisert, det er det veldig, veldig få som blir. Det er uhyre sjeldent. De aller fleste er i en prosess her. Okay? Og det som er problemet, det er at vi er allerede fri. Bevisstheten er allerede fri. Sånn at hvordan kan du oppnå noe som du allerede er? Ikke sant vel? Det som å prøve, hvis du sier, ja, hvordan kan jeg få et hove på skuldrene mine? Ja, men jeg har jo allerede hove på skuldrene, ikke sant vel? Sånn også, bevisstheten er allerede fri. Så problemet er et uvitenhetsproblem. Jeg vet ikke hvem jeg er. Jeg er ikke identifisert med den siden av meg, som er på en måte den som er bevisst, den som er oppmerksom. Og det er bare en bevissthet. På samme måte som det er bare en strøm, som får alle lyspærene til lyset. Så det er sånn et bilde som jeg liker på forklare dette, ikke sant? Du kan si at når du er i ego-bevisstheten, så er du som en lyspærer som tror at du er den lyspæren. Og så er det sånn hierarki av lyspærer, sant? Det er noen som lyser 60 watt, noen som lyser 100 watt, noen som viser 1000 watt, og så videre, sant? Eller så, ja, min lyspære, jeg lyser mer enn deg, der er det bare en på 25 watt, ikke sant? Hvis jeg er mye bedre enn deg, sant? Men det er jo strømmen som får oss til å lyse. Så forskjellen er det at når du identifiserer deg med hver strømmen, fordi det er det som lyser ut av øynene våre, det er den vi er. Lyspærer, de ryger etter en stund, ikke sant vel? Men strømmen er upåvirket av en lyspærer ryger, eller før eller senere. Så det er vårt problem. Så når du er identifisert med hver en lyspærer, ja, så er du på en måte begrenset, du befinner deg i dette hierarkiet av andre lyspærer, og blir misunnelige på kulørte pærer, og føler at du ikke har nok vatt på lyspæren. Ok, så det er vårt dilemma, og det er det som på en måte Bhagavad Gita bidrar til å på en måte beskrive og gi praktiske metoder til hvordan du kan gjøre noe med dette her. Og derfor, som jeg sier da, i Bhagavad Gita så er det to veier til frigjøring. Der er altså det som kalles for kunnskapens vei, det vil si det er den direkte veien. Og så er det altså da handlingens vei som er den indirekte veien. Så den direkte veien, det vil si at du forstår, altså det vil si du arbeider med det spørsmålet, hvem er jeg? Altså du integrerer den forståelsen, du realiserer den forståelsen, og det kan du kun gjøre gjennom kunnskap. Du er nødt til å bli fortalt hvem du er. Du er nødt til å forstå dette perspektivet. På samme måte som hvis du er på kino, så er det altså noen som er nødt til å forklare deg hvordan denne kinoen virker, i hvert fall i begynnelsen, okay, første gangen. Og når du da har sett, når du er klar over hvordan en film virker, så kan du ikke gå tilbake igjen til illusjonen av å tro at det som skjer på lærheten er virkelig. Og sånn også i denne verden, ikke sant vel, at når du
virkelig forstår det, så kan du ikke gå tilbake igjen, og da vil verden forbli en illusjon for deg, en drømmeverden, som er en form for psykodrama som vi deltar i. Det er frigjøring. Så det er den direkte veien, det er kunnskapens vei. Men, og dette er det mange som underviser i, dette med ikke-dualisme og denne forståelsen av bevissthet og ego som jeg nå på en måte forklarer her, denne kunnskapen er det mange som på en måte presenterer i ulike former. Det er på en måte et veldig populært emne innenfor, hva skal du si, åndeligheten i dag, og går under navnet nettopp ikke-dualisme. Det vil si at det er bare en virkelighet, og jeg er denne virkeligheten, og at problemet er at vi er fanget i dualisme. Dette er det mange som beskriver, men det som, og det gjør Bhagavad Gita selvfølgelig også, men det som Bhagavad Gita er, som er det geniale med Bhagavad Gita, det er at det er to veier til frigjøring, fordi folk flest forstår ikke den direkte veien. Folk flest er ikke klar til å gå den direkte veien. Fordi det er ikke nok å forstå det intellektuelt. Du er nødt til å gå mye videre. Du er nødt til å meditere dyptgående for å integrere denne kunnskapen som gjør at den blir forvandlet fra forståelse til realisering. Så det er en lengre prosess, enkelt og greit, å avlære den identifikasjonen med å være dette ego, med å være denne lille jeg, med å være denne lille lyspæren som lyser i mørket. Okay? Så derfor så anviser Bhagavad Gita en annen vei, som er handlingens vei, og det er den indirekte veien. Det kalles for karma yoga, og det er å offre handlingene altså til Gud, eller til det som er nødvendig å gjøre for den saks skyld. Sant? Det vil si, det du skal arbeide, men ikke arbeide for frukten av handlingene. Det er essensen av karma yoga. Og det er den indirekte veien, og det betyr at du skal på en måte rense sinnet, eller forberede sinnet, sånn at sinnet blir klart nok og rent nok, og får såpass høy vibrasjon at det rent faktisk blir modent og klar for forståelsen, og kan forstå den direkte veien. Så karma yoga, den indirekte veien, er en forberedelse til den direkte veien. Og så det er også et gjenvendende tema i Bhagavad Gita. Hva er det så egentlig forskjellen på den, eller hva er den best? Er det kunnskapens vei, eller er det handlingens vei som er best? Men tingene er at de er på en måte integrerte, og på en måte fungerer sammen to og to. Og de er på en måte, du vil praktisere begge deler. Ok, så det er i hovedsak litt av temaet da i hovedtemaet i Bhagavad Gita, det er å skissere de to veiene, og det er derfor jeg kaller det boken for, altså, oi sant, det var feil vei. Vei, og det var på hovedet. Ok, veier til frihet. Ok, så, ok, du kan se i yoga, altså når du ser jo karma yoga, så kan du se at i yoga så er det andre, der er flere veier til frihet, fordi der er det som heter Rajyoga, og så er det Bhakti-yoga, altså det vil si, det var noe som Vivekananda innførte på slutten av forrige, okay, på rundt 1900-tallet. Når Vivekananda kom til Amerika, så gjorde han den inndelingen av yoga i fire veier av yoga, hvor da var kunnskapens vei, karma-yoga, og så tilførte han da å si at den kongelige veien, Raj-yoga, det er meditasjon, det er det som de fleste forbinder med yoga, det er Patanjalis åtte trinn av yoga, som er yama, niyama, og så er det fysiske øvelser, og så er det pustøvelser, og så er det avspenning, og så er det konsentrasjon, og så er det meditasjon og frigjøring. Det er Patanjalis åtte trinn av yoga, som for så vidt er en dualistisk praksis, og hvor på en måte frigjøring er en opplevelse, men frigjøring er ikke en opplevelse. Det er ikke egoet som blir frigjort, det er omvendt. Bevisstheten blir fri fra egoet. Det er frigjøring. Okay? Så Patanjali gikk litt feil i byen akkurat der, men uansett, det er det som er den dominerende formen for yoga, som folk forbinder med yoga. Det heter da Raj-yoga, eller den kongelige yoga-veien. Og så er det Bhakti-yoga, som er kjærlighetens yoga. Og der kan du si, der kommer de fleste religionene inn i bildet. At du kan si at kristendommen for eksempel, det er Bhakti-yoga. Det vil si at du henvender deg til Gud gjennom kjærlighet. Og på mange måter så er det kanskje den letteste måten til frigjøring, det er rent faktisk gjennom hjertet, gjennom å dedikere din kjærlighet til et guddommelig symbol, eller til naturen, eller alt du finner vakkert og hva som helst, det er bhakti-yoga. Og det mange vil tro, mange mener da at Bhagavad Gita først og fremst handler om bhakti-yoga. Jeg vil si at
Bhagavad Gita først og fremst handler om kunnskapens yoga og karma yoga. Så ting er det den at det både Raja yoga og Bhakti yoga, det er handlinger. Så det vil si at det er rent faktisk en del av karma yoga. Det er også handlinger. Ok. Så ting er det den at han som heter Vyasa, som opprinnelig skrev Bhagavad Gita, han fikk besøk av Narayana, en av de øverste gudene, fikk besøk etter han hadde skrevet Bhagavad Gita og Ramayana, altså ikke Ramayana, men Mahabharata, som på en måte Bhagavad Gita inngår i, så fikk han besøk av en av de høyeste gudene og sa, ja, veldig bra, men du er ikke helt ferdig ennå, du må skrive en bok til, og den skal handle om Bhakti Yoga, som er Sri Ram Bhagavata, som er en annen av de store, hva skulle du si, episke verkene i indisk mytologisk historie, som er på en måte den ene er Ramayana, Mahabharata, og det er Sri Ram Bhagavata, de tre. Ok, uansett, det er litt sånn, et litt sidespor. Så poenget med at jeg sier da at det er grunnleggende to veier til frigjøring, der er altså kunnskapens vei, og der er karma yoga, og de retningene innenfor vanlig yoga, som du sier, Raja yoga og Bhakti yoga, en del av karma yoga. Ok, så Bhagavad Gita kan for noen virke litt sånn litt fremmed, fordi det er en dialog mellom Krishna og Arjuna. Og det er på mange måter verdenslitteraturens mest berømte dialog. Altså Sokrates ble berømt for de sokratiske dialogene som Platon skrev om Sokrates og så videre. Det også tilhører litteraturhistorien eller filosofiens berømte dialoger. Men den dialogen mellom Krishna og Arjuna, det er på en måte rammene for Bhagavad Gita. Så den ytre rammen om Bhagavad Gita er at det er en stor krig som er ferd med å begynne. Og de står på en slagmark. Det er to herrer som står overfor hverandre. Og de på en måte, det er rett før at dette store slaget som kommer til å drepe 100.000 og millioner kanskje av soldater og alle de som er stilt opp på hver side her, kommer til å drepe hverandre i dette enorme slaget som er i ferd med å starte. Og da er Arjuna, han er herrfører fra den ene herren, og han har valgt Krishna som sin rådgiver under denne kampen. Og dermed så spør han da Krishna til råds. Og det første som skjer er det at Arjuna, han gripes av panikk. Han innser at de som slåss på den andre siden, det er jo folk som har den deler av familien hans, det er folk som har den aller største respekt for, og så videre. Og hvordan kan han drepe de, og så videre. Så han får panikk, han bryter sammen, og så kommer Krishna og sier, nei, reis deg og kjemp, du må slåss, du må vinne denne krigen, du må gjøre din plikt, og hvis du er en kriger, så er det din plikt å stille opp i en rettferdig krig. Ok, men dette er jo da en allergi, eller metafor, eller et bilde på livet, at livet er en slagmark, at vi deltar i en krig her. Vi møter fiender, vi møter utfordringer hver dag, og at vi skal på en måte reise oss og kjempe. Så det sinnet som er på en måte fylt av alle disse krigene, alle disse farene, frykt, bekymring, begjær, ønsker, stolthet, sjalusi og så videre, det er sinnets krefter, og som da denne krigen, denne slagmarken er på en måte et symbol, et bilde på. Så det er ikke, Bhagavad Gita er på en måte ikke en sånn oppfordring til krig, hvis det er noen som skulle tro det, og som noen har trodd at liksom dette er en sånn glorifisering av krig, hvilket det ikke er. Så derfor så for eksempel er den største pasifisten av alle, Mahatma Gandhi, det var absolutt den viktigste boken han hadde, og den eneste boken han hadde. Så han hadde sagt, det er i hvert fall det han etterlot seg, det var et par sandaler og et par briller og et eksemplar av Bhagavad Gita, det var det han hadde her i livet. Ok, så det er på en måte rammen, og så er det da en dialog mellom Krishna og Arjuna. Og når du skal lese Bhagavad Gita, så hoppe over første kapittel, fordi det er først i annet kapittel at Bhagavad Gita egentlig begynner. Når Krishna tar ordet og på en måte leverer en tordentale om ikke-dualisme, og så skjer det at etter han har snakket ferdig om det, så skjønner han det at Arjuna, han forstår jo ikke dette, sånn som vi heller ikke forstår ikke-dualisme.
Og dermed så sier vi, nå skal jeg lære deg en annen metode, og det er karma-yoga. Hør etter det. Okay. Så det er liksom litt i hovedsak, sånn som det er lagt opp. Så det er, som sagt, altså en veldig inspirerende bok, og på en måte, den trenger en introduksjon, det er en bok som du ikke kan liksom ta på strak arm, og derfor også denne videoen, for å på en måte forklare litt om hva er det som er på en måte gullkornene her, hva er det som er essensen, og hvorfor dette er en så viktig bok. Og det er ikke det at den er knyttet til hinduisme, og det er ikke en religiøs bok, det er ingenting du skal tro på her. Ikke sant? Altså, det er en universell gyldighet av denne forståelsen. Det er ingenting å tro på. Sant? Det er en metode av å undersøke din egen opplevelse og erfaring av virkeligheten. Men hvor du får hjelp av noen som rent faktisk har knekt livets kode og forstår hva det hele handler om. Ok, så normalt så blir Bhagavad Gita normalt kommentert, sånn at når du i ulike varianter av Bhagavad Gita, så er det på en måte kommentarlitteratur til mange av de forskjellige versene og så videre. Jeg har valgt å utelade det i denne oversettelsen. Jeg har lagt teksten på en måte stå for seg selv, men så har jeg altså tilføyd et etterord, et forholdsvis grunddikt etterord, som er nødvendig til å lese på forhånd, for å for måte forstå dybden og på en måte kosmologien her, og på en måte de større perspektivene som Bhagavad Gita inneholder, og som ikke er sånn helt åpenbart ved første gangs lesing, hvis du liksom bare går løs på den originale teksten. For det er en enormt stor dybde i denne teksten, og som gjør at det er en bok som du aldri blir ferdig med, og som derfor også har tålt tidens tann i minst 1500 år siden denne her har vært i omløp. Så det er mange versjoner av Bhagavad Gita, og etter skillene går mellom nettopp en dualistisk og en ikke-dualistisk versjon. Altså, for eksempel altså Hare Krishna-bevegelsen, som har vært veldig flittige med å dele ut og selge, eller hva de nå har gjort med Bhagavad Gita, altså en veldig fargerike utgave som heter Bhagavad Gita As It Is. Det er en dualistisk forståelse. De har det som heter Dvaita Vedanta, og det vil si dualistisk Vedanta, mens ikke-dualistisk Vedanta, det er Advaita Vedanta. Så de ser på Krishna som en gud på samme måte som Jesus, hvor en dualistisk forståelse er at mennesket er adskilt fra Gud, mens en ikke-dualistisk forståelse går ut på at Krishna er ikke en person, Krishna er et bilde på bevisstheten. Krishna er på en måte Gud i menneskelig form, eller, ikke sant? At det er ingen adskilthet mellom menneske og Gud. Altså, det er bare en virkelighet, og vi er denne virkeligheten. Så det er en stor forskjell på forskjellige versjoner av Bhagavad Gita. Sånn at det er altså ulike lærere som har på en måte ulike tolkninger av Bhagavad Gita, så det kan en på en måte ta litt grann av høyde for. Så det handler om å finne de versjonene av Bhagavad Gita som tiltaler en, og så du kan si at min versjon, altså det er mer omfattende versjoner, spesielt når det kommer til kommentarlitteraturen, og det er jo da spesielt Shankaracharyas versjon fra ca. 1400-tallet som er på en måte det som er gullstandarden for Bhagavad Gita i dag. Men det er da for de som på en måte vil gå dypere inn i materien her og studere Vedanta, Advaita Vedanta på en måte mer dyptgående, og at de da bør på en måte oppsøke definitivt andre versjoner av Bhagavad Gita, mens denne norske versjonen, den er på en måte lett tilgjengelig, og nettopp ved at den er på norsk blant annet. Ok, så det var altså da litt mer om Bhagavad Gita, og for å på en måte slå et slag for en utrolig sentral bok hvis du er interessert i selvutvikling, i åndelig utvikling, og hvis du i det hele tatt er interessert i å vite hvem du er og hva som er meningen med livet og det ene med det andre. Det, vi lever i dramatiske tider, det er en tid for oppvåkning, det er en enorm unik tid for å få kunnskap og forståelse. Og så det er vel verdt å få med seg, og Bhagavad Gita er en tidløs bok, enkelt og greit, med en tidløs kunnskap. Så det var dagens lille oppmuntring til å
stifte nærmere bekjennskap med Bhagavad Gita. Ha en fortsatt fin dag.